Hoppe høyest? Ja, jeg elsker å hoppe. Ja, får se. Ok. Du følte du sa, vi skal se på deg. Filippa, prøv da. Filippa. Få se da. Og nå det min tur, se da. Se på deg da. Se på meg. Oi, sa han. Oi. Ja, hjelp meg opp. Der var det. Oi, oi. Dette var slitsomt. Ja, vel. Se på Josa. Min tur. Se på meg da. Au. Oi. Hva sa? Oi. Det var litt godt. Au. Oi, sa. Hyfta. Oi. Ja, min siste hopp kommer nå. Au! Jeg tror jeg må si ha det da, jeg har så vondt i hodet mitt. Dette var sannelig en artig, men litt slitsom lek. En kanin? Yes. De er flinke å hoppe, tror jeg, kaniner. Hva gjorde du? Vil du hoppe? Ok. Yes. Oi. Jeg skal ta tak i deg. Kommer her, jeg har tak i deg. Oi, det er ro, bare. Oi, sa. Å, flott. Jeg tror ikke jeg orker å hoppe mer, jeg bare slapper av litt her. Kom igjen. Ja, et siste hopp. Ok. Ok, jeg er ferdig. Jeg klarer ikke mer. Nei, det er rumpa det, vises frem. Rosa er rumpa det, kom helt opp av deg. Ja. Ok. Jeg tror jeg må dra igjen. Ok. Ja, ha det. Ok. Ok. Jeg er ferdig, jeg. Ha det! Ok, ha det! 1, 2, 3!